Gold medal, the new world champion, representing Italy, Dorothea Wierer! Ja, det hjemmebane i Italia, men det nok litt ekstra stas når du kan rusle hjem nesten til barndomshjemmet. Vi hører jo jubelbrølet helt ned hit, og det jo noen hundre meter unna. Det det. Italias første jaktstart, VM-gull. Hun har et individuelt fra i fjor, også på fellesstart i Østersund. Kan bli en farlig dame videre også i dette mesterskapet, Emil. Absolutt. Hun har jo det har løsnet litt for hun nå. Så det blir spennende å se utover i VM. The national anthem of Italy will be played.